Tom, nå endelig sesongen ferdig, en lang sesong. Vi kan ta en liten gjennomgang av hvordan ting har gått. Og vi kan jo starte på starten. Vi har fikk jo en tøff serieåpning med både LSK og Vålinga borte. Og så ble jo LSK-kampen utsatt på grunn av koronautbrudd i LSK. Mm. Og så ble det plutselig en veldig hektisk første uke for vår del. Kan du fortelle litt om de tre kampene og hvordan seriestarten var for oss? Ja, det kan man jo prøve. Det er jo, begynner jo å bli en stund siden. Det har vært en lang sesong, som du sier, så det er jo noen måneder siden nå. Men vi var jo vi hadde en god vinter hvor vi trente godt og fikk forberedt oss godt, synes vi. Både med en del treningskamper, og vi hadde en stor spillerstall som gjorde at vi fikk muligheten til å trene godt hjemme, selv i koronatider hvor vi hadde mye spillere på trening. Så når vi da kom til seriestart, som da ble på Intility, så var jo det liksom en sånn, det var en rysare hvor vi møtte et godt lag da, Vålerenga og Derby og alle de rammene som er rundt akkurat det med å møte Vålerenga i Oslo. Men så jeg følte at i den kampen så var vi på høyde med Vålerenga. Vi er vanskelig å møte, og vi har et eget spill, og vi er vel sånn sett, når de kommer opp til 1-0 i den kampen, mener jeg husker, så var det vel en situasjon også som gjorde at det var mulig for oss å få en 1-1-scoring. Og da mener jeg å huske at det ble vel 2-0 rett etter det. Så der kunne jo kampen ha snudd eller endret seg litt rann, da. Så prøver vi oss på slutten av kampen hvor vi ønsker å score mål, men da får Vålerenga to kjappe helt på slutten på overtid. Så det var jo egentlig en jevn kamp, det var jo overhovedet ikke noe 4-0-kamp. Så det var jo en av de kampene hvor vi har tapt stort, men som vi egentlig var på høyde med motstanderne. Så var jo Lillestrøm rett etterpå, og det var jo egentlig en svak prestasjon, synes jeg. Selv om vi da får et godt resultat. I den grad et tap er et godt resultat. Vi taper med ett mål borte mot Lillestrøm. Så det var jo sånn sett et fortjent tap, men der kunne vi ha fått et godt resultat, eller et poeng da, kanskje. Men det hadde vært ufortjent i den kampen. Og så mener jeg vi møter Klepp. Stemmer ikke det? Det stemmer. Ja. Møtte vi Klepp hjemme, og de hadde jo da 6 poeng på de to første kampene. Så de hadde jo god flyt i starten av sesongen. Men vi kjører jo fullstendig over dem her hjemme, mener jeg. Så det var jo en veldig fortjent seier til oss da. Så da er vi jo på gli igjen. Så da, du kan si, de tre første kampene så merker vi at vi er på høyde. Vi har noe færre med, og vi står med 3 poeng, og det var kanskje som forventet utifra motstand i starten der da. Men så kommer det jo to tøffe kamper. Vi har Sandviken borte, der vi ikke, vi holder ikke mål i det hele tatt. Og så rett etterpå så er det en seier som glipper hjemme mot Stabæk helt på tampen. Hvordan var følelsen med å sitte igjen etter de to kampene med kun med ett poeng som vi helst burde hatt 3 på? Ja, det var ikke noe godt det. Vi burde ha slått Stabæk hjemme. Taper veldig fortjent, som du sier, borte mot Sandviken, som jeg opplever som det absolutt beste laget. Det viser seg jo også at de var det da, men frem til da så var det beste laget vi hadde møtt. Og så kan man jo si mye om den kampen, fordi at vi ligger vel under 4-0, mener jeg, til pause, tror jeg. Og så
så blir det väl 1-1 eller nej vad säger vi blir taper 1-0 i andra. Men där kunde vi nog med någon enkel grepp i första gången allerede där ha fått ett lite hyggligare resultat så det var en svag prestation av oss syns jag. Men mot Stabæk så upplever jag att vi igen då är bedre enn Stabæk og burde ha tatt de tre poenga og har de tre poenga helt til siste spark på ballen omtrent. Så den var veldig, veldig sur. Men så skal det jo bli en liten opptur igjen med tre gode kamper, men der sitter vi igjen med kun tre poeng, dessverre. Mm. Mm. Men Avaldsnes borte er jo en artig kamp for de som så den. Mm. Vi har jo sjanser til å vinne med flere mål enn 1-0. Men det er vel Åhjem som skårer i de siste 10 minuttene. Mm. Hvordan var det å gå inn i de 10 siste og liksom misbrukt ja, 2-3 ganske store muligheter tidligere i kampen? Ja, du kan si altså etter den Stabæk-kampen da, så tok vi oss en liten sånn pust i bakken alle mann her og så på hva var det vi har gjort, hva kan vi gjøre bedre. Og den forberedelsen som ble gjort inn mot Avaldsnes-kampen var formidabel, altså vi så på det som en nøkkelkamp, for vi mente vi hadde gode sjanser mot dem. Og så var det flere i laget her som har vært og spilt i Haugesund mot Avaldsnes tidligere hvor, eller på Karmøy hvor det har vært en tøff motstander å møte så ingen hadde vært der og tatt med seg tre poeng tidligere og det merket vi jo ganske tidlig i den kampen at her har vi gode muligheter vi la om litt struktur vi valgte å spille en litt enklere form for fotball og dermed så straffa vi Avaldsnes noe voldsomt når de satte i gang sitt spill da, i sitt 3-5-2 i sin 3-5-2 formasjon. Så heldigvis da så hadde vi noen våpen på slutten som da kunne gi oss de tre poenga da for det følte Det har vi vel egentlig følt i hele år at de marginene, de berømte marginene, de har ikke gått helt vår vei, men i den kampen så gjorde de det. Og det var jo deilig, selvfølgelig. I kampen etter mot Kolbotn, så er det jo et tidlig mål som avgjør hele kampen. Mm. Vi styrer jo ballinnhav og har spillet, fordi Kolbotn bare legger seg ned og forsvarer inn 1-0. Men i kampen etter mot Rosenborg så kjører jo til tider over den daværende serielederen. Og jeg husker veldig godt selv at på slutten av kampen så ligger jo Rosenborg-spillerne strødd fordi de er slitne etter å ha møtt oss. Ja. Hva husker du fra den kampen? Ja, jeg har lyst til å trekke det litt tilbake til den Kolbotn-kampen, fordi at det var jo en periode der hvor vi hadde 4 kamper på 12 dager, hvis ikke jeg husker helt feil. Og mot Kolbotn så er det også et lag som vi sånn sett bør være på høyde med å slå. Og det er vi jo for så vidt, vi er jo fullt på høyde med det, men da er mannskapet vårt ganske... Hva skal jeg si, vi er ganske kjørt da, for vi har som sagt hatt 4 kamper på 12 dager, og så er det jo 35 grader på Kringsjå, så vi hadde ikke, ja, vi hadde ikke klart oss å stå høyt for eksempel i 90 minutter og jage, vi måtte ta høyde for å prioritere på en måte vårt mannskap og se på mulighetene der hvor vi mente mulighetene var, nemlig at vi lå litt lavere og kontra på det, men også klart å bevare ball hvis eller når vi vant ball. Og dermed så var det jo en tilfeldighet, altså Kolbotn fikk et tidlig mål i den kampen, husker jeg. Og får på en måte dermed kampen fullstendig i sitt spor. Og der hvor vi da
sannsynligvis hadde kunne gått høyere I banen tidlig, så så måtte vi holde igjen troppene for rett og slett på grunn av varme og kampprogram. Så den den var også lei. Men så får vi en liten luke, mener jeg, I kampprogrammet frem til vi møter Rosenborg. En normal luke, vel, en ukes tid. Og da gønner vi på det alt holdt på å si holder, så der spiller vi jo en god kamp. TV-sendt også, vi får vel mye, mye skryt for... for måten vi spiller på I den kampen. Og jeg synes at det er litt oss I år at vi har prestert bra I ganske mange kamper. Men vi har ikke helt evnet å få med oss poengene. Så det jo noe vi må se på selvfølgelig til neste år. Nå går jeg sikkert litt fort frem, men vi det helt riktig den Rosenborg kampen nok en god motstand og vi har dem nesten. Og I siste kamp før ferien så det jo kampen mot Arne Bjørnar borte. Mm. Det vel en av de få kampene som du nevner som der vi ikke ja, helt der vi skal være. Mm. Der den taper jo 3-1. Ja, har du lyst til å si noe om den kampen? Ja, nei, det var en kamp vi igjen, en litt sånn nøkkelkamp, fordi at det en kamp mot et lag som lå rundt oss på tabellen. Og der fikk vi det ikke helt til. Vi mente selv vi hadde en god plan, og mannskapet var klart og I det hele tatt, men der evna vi ikke helt å få det til. Så det jo en av tre kamper I år hvor vi taper med mer enn ett mål. Ellers har vi tapt med ett mål I 9 av de 12 tapene våre. Så, ja. Nei, det var ikke noe stor kamp, Arne Bjørnar. Borte. Men spillemessig den vårsesongen, så ga det håp for at det skulle løsne på høstsesongen. Men det fortsatte litt I det samme sporet, dessverre. Mm. Hjemme her på Tynsjø, så taper vi 2-1 mot Sandviken. Noe urettferdig, I hvert fall med våre øyne. Da Sandviken får straffespark, et litt billighet helt på slutten. Ja, og det sier jo litt om sesongen vår, da, forklarer litt om sesongen vår, når vi får... Ja, når ikke de poengene ønsker å komme inn. Ja, vi følte vel sånn sett at den kampen også var en kamp vi var fullt på høyde og møter igjen det beste laget. Og har dem helt I kne, og vi har... de går jo opp til 1-0 Sandviken, men vi... Runa skårer jo et flott mål der som gjør at vi har 1-1, og vi har go i laget som gjør at vi egentlig kan vinne den kampen. Vi følte faktisk det. Men på en corner vel der til Sandviken helt på slutten, så det en billig situasjon, ja, som fører til straffe. Og det føltes jo veldig bittert selvfølgelig, for det ene poenget kunne jo vært kjærkomment for oss, og det kunne jo vært kjærkomment for andre lag rundt Sandviken og det, hvis det den situasjonen ikke hadde blitt straffe. Men jeg pleier å si det at vi taper aldri på grunn av dommeren. Det mange situasjoner I løpet av en kamp som gjør at vi kan avgjøre det selv. Men dessverre I år så har det nok vært for mange avgjørende situasjoner som har ført til at vi ikke har fått det resultatet I sluttminuttene. At det har blitt noen tilfeldigheter som etter mitt skjønn så har ikke dommerne evnet å stå I det presset på slutten av kampene. Så det synes jeg vi må, som kvinnefotballproduktet, må heves for å få løftet det nivået. Fordi vi kom jo tilbake til en kamp der det også ble diskutert ganske heftig. Men vi kan ta neste kamp først, og det jo at...
ja, jeg vet ikke hvor mange år vi har blitt satt borte i første runde i Køppen, men igjen så får vi en lang bortetur i første runde i Køppen, borte mot Ålesund Fortuna. Mm. Da velger man å hvile en del spillere, og til slutt så taper man 4-1, til stor skuffelse for mange, så klart. Hva kan du si om den kampen og hvordan det gikk? Ja, altså, det var jo selvfølgelig en flau forestilling i og med at man taper så voldsomt mot et andre divisjonslag. Nå skal det sies at Ålesund er et bra, bra lag, og de rykket jo opp nå da. Men uansett så skal vi dra dit og ta Ålesund. Det har vi kvaliteter til, og helt uavhengig av hvem som spiller også egentlig, så skulle det ha vært et helt annet resultat. Så det var ikke bra nok av oss. Men det er riktig som du sier at vi velger å rotere litt på mannskapet, fordi vi mener at den kampen som kommer da bare noen dager senere mot Arna-Bjørnar hjemme, er mye, mye viktigere. Og så betyr ikke det at ikke cupen er viktig, men for oss så var det viktig å prioritere den Arna-Bjørnar-kampen som da kommer to eller tre dager etterpå. Og vi er da det eneste toppserielaget som blir satt opp på en reise til, ja, langt bort, og må fly og må overnatte, og den belastningen ønsker ikke vi å legge på alle spillerne våre. I tillegg er det en midtukekamp, og hos oss så er det sånn at alle studerer eller jobber, og dermed så kan ikke alle ta seg fri midt i uka for å spille den kampen. Og det er mange forklaringer til at det resultatet blir sånn som det blir, men dette er liksom en av de forklaringene som jeg mener NFF også må ta stilling til, at sånn kan man på en måte ikke drive toppidrett da. Da må du kunne kjøpe ut spillerne, og i Lyn har ikke vi muligheten til det per i dag. Og så kommer vi jo til den kampen vi snakket så vidt som, den kontroversielle kampen. Anna Bjørnar hjemme, der skårer jo Laura Gashi tidlig, og så leder jo 1-0 helt frem til 89. minutt. Og da velger dommeren å peke på straffemerket etter en situasjon som ser litt snodig ut. Det ser ut som Emma blir dyttet, vel, og så henser henne helt unaturlig, er jo armen oppe. Det kan man jo synes så mye man vil om nå, men det ble i alle fall straffe i det 89. minutt. Og så går vi rett opp, og så skårer vel Julie direkte fra en corner, som går rett i mål, og det er jo full jubel på overtid. Men den velger jo dommer å blåse av, så kampen ender til slutt 1-1. Der vet jeg det var veldig dårlig stemning for på hele Kringsjø, i hvert fall bortsett fra bortelaget da. Ja, det var jo det. Det er jo en ny kamp som vi føler at tilfeldighetene går imot oss, og hvor vi da er i et følelsesmessig, ja, en ekstrem turbulens, høyt og lavt, og vi tror vi har mistet det, eller vi tror vi har det, og så tror vi har mistet det, og så tror vi har fått det igjen, og så får vi det ikke. Det var en fryktelig kjedelig opplevelse, både for spillere og alle som heier på Lyn, selvfølgelig. Men dette var jo også en situasjon, tenker jeg, som ble diskutert heftig på kontoret her, sammen med ledere og dommere etter hvert også. Det er en situasjon som jeg opplever hvor vi igjen sitter med det at vi har et produkt som er uferdig. Hvis vi nå har forbundet vedtatt at vi skal være en topp 5 nasjon, vi går for å være en topp 5 nasjon i Europa, og jeg kan ikke i min villeste fantasi forstå at andre topp 5 nasjoner har en utviklingsarena
for kvinnelige dommere i øverste ligaen. Og jeg stor fan av både kvinnelige og mannlige dommere. Det eneste jeg ber om at kvaliteten på de må være topp. Vi kan ikke ha en utviklingsarena i øverste divisjon. Hvis dette hadde skjedd på herresiden, så hadde det vært helt utenkelig. Det et krav om å ha kvalitet på dommerne. Og nå dras vi jo liksom inn i det der i forbindelse med Arna-Bjørnar-kampen, men det liksom bare en enkelt situasjon. Altså, dette skjer i alle arenaer. Dette skjer nesten hver eneste toppserierunde, hvor vi opplever at vi ikke klarer å forstå situasjoner. Det blåses og det vinkes en eller andre vei. Vi vet ikke hvilken vei det og sånn kan vi ikke ha det. Vi må ha toppkvalitet på de dommerne når vi spiller i på toppnivå i Norge. Skal det være en topp 5 nasjon i Europa, så vi nødt til å heve standarden på det. Men for å gå til litt mer glade resultater, så i kampen etter så slår vi jo Avaldsnes igjen. 3-1 hjemme. Og det må jo sies å være ganske imponerende. Mm. Selv om Avaldsnes har hatt en svak sesong, så slår vi dem igjen. Og ja, vi var mye bedre enn Avaldsnes og slo dem fullt fortjent. De hadde en brasiliansk spiss som heter Gio, og hun uttalte vel rett etter kampen på portugisisk til vår portugisiske assistent at de unge jentene deres spiller som fullvoksne damer. Og det gjør de virkelig, og i den kampen så var det en klasseforskjell. Jeg synes vi var mye bedre enn Avaldsnes, og det var vi for så vidt i kampen før mot Arna-Bjørnar også. Det som er synd at ikke vi klarer å skåre flere mål i de gode periodene våre. Vi har vel et snitt i år på cirka ett mål i hver kamp. Han skåret 19 mål på 18 kamper, og det jo ikke ekstremt. Men vi har sleppet inn, hva var det vi så, 33 mål på like mange kamper. 34. Så det jo et snitt på rett underkant av 2 per kamp. Og det tenker jeg kanskje litt for høyt, men det gir jo et snitt på skår 1-2. Og det gjenspeiler vel de tapene vi har hatt med ett mål i år. Men den Avaldsnes-kampen hjemme var veldig solid og god gjennomføring, og da har vi bra drive i gruppa igjen og føler at vi er med. Så kommer det jo de 5 siste rundene, og de er jo ganske interessante, hver av dem. Alle ender med likt utfall, at vi taper med ett mål. Mot Stabæk ryker vi 2-1. Vålerenga taper vi 1-0 mot. Kolbotn 1-0. Elleskår kvinner taper 1-2. Og Rosenborg så taper vi 3-2 i siste serierunde. Det jo ganske spesielt at i flere av de kampene der også er vi jo på høyde med motstanderne, og kundene også har kanskje fortjent mer også. Men så er det du sier at vi har slitt med å score nok og være effektive nok. Og så har vi sluppet inn litt for mange i de siste 10 minuttene. Hva tror du det kan komme av? Nei, det er flere årsaker til det. Jeg tror at noen ganger så kan det være tilfeldigheter. Men når det skjer gang etter gang, så er det ikke det. Da mener jeg at det er en forklaring og en sannsynligvis at man er for dårlig på noe. Og det blir jo litt sånn fra kamp til kamp. Hvorfor? Fordi at vi står jo med et mannskap på slutten av kampene som vi mener skal håndtere det. Vi står i en formasjon og et system som vi mener skal kunne håndtere det. Men det som
skjer ofte jo at spillerne på en måte også kjenner på det at nå nærmer vi oss slutten av kampen. Og så blir man kanskje litt engstelig for utfallet av skal det skje igjen? Er det virkelig mulig? Og så videre. Så det jo en kjensgjerning at, at mentaliteten er en ganske viktig faktor her. Og så tenker jeg at det noe man kan jobbe med. Det noe vi kan trene på. Det noe vi bør håndtere. Men jeg tror også det at vi står i de situasjonene med et så ungt mannskap som vi har, gjør at vi står sterkere rustet senere. Og derfor så mener jeg at de unge jentene våre har fått seg noen på trynet i år som tøffe. Men det det mye læring i. Så ja, det fryktelig vondt, men samtidig så det mye læring i det, og det gir utvikling da. Men for å ta den, for eksempel den stabbekampen borte som vi taper 2-1 vel, så jo i den kampen så opplever jeg igjen at vi ikke helt på høyde, at Stabbekk litt bedre enn oss faktisk i den kampen. Men vi leder, og vi taper 2-1 på slutten. Og det er skåringer som normalt sett ikke går inn, liksom. De går inn der, og det føles veldig unødvendig. Vi har jo også en sånn kleppkamp borte. Den har vi ikke vært innom, men der kjører vi over. Vi kjører jo over Klepp. Jeg tror vi har 18 målsjanser, men skårer ett mål. Og Klepp har to og skårer ett. Og det klart, da ikke så veldig mye mer vi kan gjøre enn å score. Og selvfølgelig unngå å slippe inn det ene, men da vi spillemessig veldig mye bedre enn motstander. Og så det de siste fire kampene. Da var du sa Vålerenga først der. Yep. Ja. Da møter vi et bra lag igjen. Men på samme tid så står vi ekstremt godt mot dem. Vi har gode muligheter til å ta poeng mot dem. Og det kunne vi absolutt ha gjort. Mot Kolbotn borte så kommer vi til det en litt sånn nøkkelkamp, for det et lag vi jevnt med sånn sett på tabellen og sånn, så det Kolbotn spiller etter vårt skjønn, så spiller de litt på, det jo ganske direkte og litt på til, det mye tilfeldigheter rundt duell og andre ball, og spiller på en Sofiemyr stadion som var klar for juleferie allerede i september. Og det gjør at vi må tenke litt annerledes i eget spill. Vi frispiller ikke på samme måte som vi ellers har gjort. Vi mer direkte selv, og vi på en måte må endre litt tanken og spille på. Så det blir en litt sånn ulik kamp i forhold til de andre kampene, hvor vi kan spille lynfotball, da, for å kalle det for det. Så det LSK. LSK, ja. Og der igjen da møter vi et bra lag. Masse gode profiler, men en tynn tropp har jo LSK, så vi har jo stor tropp, og ser at utover i kampen så begynner muligheten å komme, hvor de da må tømme sine, ja, bytte sine spillere, så har de ikke så mye å sette inn. Vi kan sette inn fullgode spillere like inn mot slutten, og dermed så får vi nesten et poeng der også. Og da vi på nesten igjen da. Og i siste kampen mot Rosenborg så blir vi jo tvinget til å gå for seier. Mest fordi at det det eneste vi kan kontrollere. Hvis vi vinner så vi berga. Altså uten å... Ja, vi berga. Men... Når da Rosenborg skårer, så velger vi også å endre struktur for å gå frem. Og da får vi den skåringen.
Men så får vi beskjed på øret om at Stabæk har tatt ledelsen, så da holder det med uavgjort. Og dermed så endrer vi struktur, og i det vi endrer struktur, så skårer Rosenborg. Og da må vi frem igjen for å score. Og da blir det 3-1 også. Så da har vi på en måte endret en struktur for å score mål, men vi blir på en måte straffet litt på grunn av det. Men så på tampen igjen så får vi jo da en scoring igjen da. Så da er vi jo nesten, da er vi jo nesten der. Og det da var det jo veldig få dager til vi kommer til kvalik, så jentene var selvfølgelig skuffa, men vi tillater oss ikke å dette nedpå. Vi må bare kjøre på, for vi må holde mentaliteten og kroppene og troen på det her i gang, men situasjonen er krevende. Veldig. Og kanskje mer enn det vi egentlig har lyst til å innrømme, fordi at det betyr så mye for mange, både i Lyn og oss trenere selvfølgelig, og spillere. Så da møter vi et Åsane-lag som vi skal være mye bedre enn, og det er vi jo også. Men situasjonen gjør at det er litt høye skuldre. Vi slipper oss ikke helt løs. Er selvfølgelig spillemessig mye, mye bedre enn Åsane er hjemme, hvor Åsane ligger bare bak og prøver å forsvare. Og så får de jo da en heldig scoring på slutten, på en dødball. Og da er det jo liksom litt kamp igjen, selv om vi føler at dette er jo en kamp vi har full kontroll i. Så da er det 2-1, og da holder det jo for Åsane å vinne 1-0 i Bergen. Vi dro til Bergen med den visshet om at vi kommer til å score mål. Og da må Åsane score 2 da, for å få ekstra omgang. Og det trodde vi vel ikke helt på når vi så dem her, at de skulle klare. Nå er de riktig nok litt mer spillende der borte, men det er en kamp som vi igjen har full kontroll i. Og når vi da får tidlig scoring ved Katinka i andre omgang, så føler jeg vel ikke at vi var trua på noe som helst måte, bortsett fra at en tilfeldighet kunne gi dem en scoring. Så derfor så har vi et sånn todelt tanke hvor vi ønsker å gå for scoring nummer 2, sånn at de da må score 4 for å vinne. Men samtidig ikke angrepe for hardt, for da ville vi kunne tømme oss bak, så vi angriper litt mer balanse da. Så da berget vi jo plassen, og det var jo viktig og bra, og en lettelse og en glede og alt. Og så merker man jo at man har stått i litt sånn gryte nå, hvor ting har vært litt tøft, det har vært litt hett, og det har vært veldig mye, både for spillerne, men også for støtteapparatet, som vi har kjørt egentlig litt mer enn vi kanskje burde, for å virkelig forsøke. Men det er jo oss da. Det er jo sånn vi ønsker at vi skal drive det, og det er sånn vi jobber. Ja. Men hvis vi ser litt fremover da, så er det jo klart at vi mister både Emma og allerede Ogashi, mister vi begge til LSK ved nyttår. Da kontrakten går ut, men så når dette vises, så har jo allerede Kristine Gullbrandsen signert for oss, og så er det mye positivt som skjer fremover, men først kanskje du kan ta oss gjennom hva slags spiller Kristine er, fordi at i løpet av høsten har vi jo blitt veldig godt kjent med henne. Ja, vi fikk jo et sånn sett et brutalt første møte med Kristine da, for hun spilte jo på Ålesund i den kampen vi tapte i cupen der. Kristine er en fysisk stopper, ung, treningsvillig, positiv jente, passer veldig fint inn i gruppa her sosialt sett, og har mange gode år foran seg som fotballspiller. Har en fin fot, ja, det med fysikk i begge bokser er noe vi trenger.
Så jeg tror hun kommer til å markere seg bra i lyndrakten. Og vi har jo hatt henne på trening her i hele høst, selv om hun har spilt i Ålesund. Hun har ønsket å hjelpe Ålesund opp. Det har hun klart. Men hun har fått lov til å trene sammen med oss i hele høst og vært en ja, veldig bra spiller på trening og lært Lyn å kjenne. Vi har lært henne å kjenne godt, og nå er hun klar for oss, og det er vi jo selvfølgelig veldig, veldig glad for. Men ja, det er jo en tid der man skal både resignere og forhåpentligvis kanskje hente noen spillere. Har du noe å melde der? Er det noe som kommer til å skje i fremtiden? Ja, altså akkurat nå her vi sitter i dag, så skjer det veldig mye. Nå er det jo ingenting enda som er 100% spikret her vi sitter nå i dag. Men når dette sendes, så håper jo vi at det er en 3-4 nye spillere som har signert for oss. Det som er at vi kommer til å slanke stallen litt neste år. Vi har hatt en stor stall i år, mye på grunn av covid-situasjonen. Men vi kommer til å slanke stallen til neste år, som gjør at vi får et litt høyere nivå på trening. Og at vi i tillegg kan prioritere og ja, økonomi litt annerledes. Så for oss så handler det om at vi ser fremover. Vi må fortsette å være en spillerutviklingsklubb, helt uavhengig av hvilke alder spillerne våre er i. Men det at vi mister noen spillere nå, det er helt naturlig. Spillere har vært her i lang tid. De har fått muligheten til å utvikle seg gjennom Lyn, og er klar for et nytt steg. Da skal de også gå videre. Det er litt modellen vår. Og så er det litt sånn selvfølgelig for folk som er utenfor klubb, så er det ikke så lett å forstå at vi bare slipper de beste spillerne til andre klubber. Vi har ikke til hensikt å slippe spillere gratis. Det selvfølgelig, for at nå i kvinnefotballen så kommer det til å begynne å røre seg litt med salg, så det vil være en pengeflyt mellom klubber. For oss som utviklingsklubb så er vi helt avhengig av å få inn penger. Hvis ikke så kan vi ikke drive videre. Og det at for eksempel to spillere, gode spillere som går til Lillestrøm gratis nå, det er uheldig for Lyn, men det er kanskje riktig for spillerne å ta et nytt steg. Så det vil være sånn sett en oppfordring, men også en viktig del av den fremtidige strategien til Lyn, at vi skriver lengre kontrakter med spillerne og selger de til klubber som er bedre enn oss selv. Det tenker jeg er helt naturlig. Så det betyr jo at det er mye positivt å se fremover for, og ja, men først og fremst nå tar jo dere ferie, damelaget tar ferie, selv om det er en U19-kamp og finale ikke minst i NM19, jenter 19, som skal avgjøres mot Stabæk. Klart, det er en viktig kamp for klubben det også, og der har vi jo 7 spillere med. Kan du fortelle litt om den? Ja, jeg kan det. Altså, du begynner med å si at det er veldig mye positivt som skjer. Og en av de positive tingene som skjer er jo at vi har en ungdomsavdeling som er veldig, veldig sterk. Det har blitt gjort en formidabel jobb i Lyn i mange år på å utvikle unge talenter som tar steget videre. Om det er da inn i A-stallen til Lyn, eller om det er via A-stallen til Lyn og så ut til større klubber. Eksempler på det er Frida Månum, det er Caroline Graham Hansen, Vilde Hasund og så videre. Og vi har, jeg tror at den modellen som Lyn har hatt, som har vært en identitet, den må vi ikke kødde med. For det er noe som alle klubber ser. Det er noe som unge spillere ønsker å være en del av. Og den identiteten må vi ikke kødde med. Det er en viktig greie for Lyn.
Derfor så den Jente 19-finalen neste lørdag, 4. desember, på flotte Nadderud. En utrolig viktig kamp for Lyn. Men samtidig så det et resultat av hard og god jobbing over mange, mange år. Og det riktig som du sier at det vel 7 eller 8 spillere fra Asdalen som spiller sammen med Jente 19 i den finalen. Og de samme 7-8 spillerne kunne ha startet toppseriekampen. Og det sier litt om hvor unge spillere vi har, men også hvor fantastisk god jobb som gjort i klubben i mange år. Og det dumt å nevne navn, men en Jørgen Reikerås for eksempel, som har vært her i mange år, og som har et godt øye for rekruttering av spillere inn i Lyn og oppfølging av spillere. Den jobben han har gjort har vært helt formidabel. Men jeg tror vi takker for det, og så tusen takk for praten. Og så høres vi igjen på nyåret. Gleder meg. God jul. God jul.